Velkommen til... Hold on. Ser du hvor jeg sitter? Man in charge. Ikke sant? Da har endelig jeg fått den plassen jeg følte at jeg har fortjent. Jeg ser også at du har fått den plassen du fortjener. Ja. Det er sånn at når folk skal ha kvalitet og gode kommentarer, da setter de Joyful i førersetet. I dag så har vi to lovende kamper. Vi har en kamp som ble spilt tidligere, i går faktisk. Har du noe ord ønsker du ytre der, eller? Det er jo da godeste danskene våre som spilte mot... Nå må jeg ikke blande, for det er... Det er for jeg sitter i denne stolen. Avansert. Men, ja. Skal vi se, skal jeg faktisk dobbeltsjekke det, for det var... Jeg husker ikke om det var avansert eller vanskelig spes som spilte i går. Det var avansert. Ja, det kan jeg se, for det er vanskelig som er i dag. Da var det avansert XP mot Wolfpack. Yes, og det endte forberedt som du var denne gangen, så har du selvfølgelig notert deg poengene. 10-8! 10-8, ja. Ja. Nei, du klarte ikke å ta med det. Ja, men det er vi enige. Du kan ikke få senga der. Ganske jevn kamp da, med andre ord. Ja, det blir jeg tro. I dag så er det, vi starter showet med Lux Clan og Helheim Alpha. Det er, som jeg nevnte litt før vi startet nå, så er jo det et lokal opprør. Oppgjør. Ok, jeg blir litt stresset når jeg sitter i denne stolen. Det er mye, jeg ser liksom disse lyskasterne bare skinner ned på meg. Og så er den teleprompteren er så langt unna at en som er nærsynt har problemer med å se det, altså. Dette må vi fikse til neste gang. Uansett, Lux Clan mot Helheim Alpha. Hvem tror du vinner? Altså... Det er litt vanskelig å si, for at, det virker ikke sånn at Lux har vært på sitt beste denne sesongen forberedt, for de var bedre i sesongen. Ja. Men man skal fortsatt ikke kjimse av dem, for at, de to siste kampene så har de vist litt sånn sesong 1-tendenser. Da, vi får se. Men de er faktisk selv som de er klare, så vi kan jo... Jeg bare legger merke til at begge fra Lux har mus og tastatur, mens vi bare har en fra Helheim som spiller med kontroll i dag. Ja. Dette kan bli interessant. Det kan bli veldig interessant. Det er jo da Frosty og Bretzen fra Helheim, og Lux Fate og Lux Flippy. Duoen fra sesong 1, som er da for Lux. Det blir bra. Ja, og det... Ikke bare nok med det, men... Det er ikke stack eller speedball vi skal spille på i dag! Eller hva for første du? Et nytt kart? Ja! Jeg holdt på å snakke på engelsk nå. It's a new map! Det er faktisk... Vi skal faktisk første kartet nå, det går faktisk på bazaar! Wow. Ja! Dette er sånn showet starter. Jeg tror dette blir en bra kveld, ja, med gode kamper. Der holdt jeg på livet i lobbyen fordi jeg trykket feil, men jeg er fortsatt i lobbyen. Jeg er klar. Det er vi også. Ser ut som at folk er klare. Det ser ikke ut som at hosten selv husker at han er host, hvis man klarer ikke å trykke på startmatch. Hvem er dette? Vi må starte denne kampen nå. Jeg har et tidsskjema, jeg sitter i denne stolen her nå, har et ansvar. Den som hoster nå, hvem er det som hoster første kampen her? Det blir Lux. Det er Lux. Fate, Flippy. Chop, chop. Oss kan starte. Ja, det er kanskje at de venter på oss, eller? Det jeg har sagt at de er klar. You had one job. Ja, jeg har sagt det fra. One job. Jeg har sagt det fra. Du har master i godstolen nå. To år etterpå. You're the boss. Du er kameramann i dag. Du er kameramann i dag også. Så det er ned. Ja, nå. Ja, men jeg venter i spenning. Oss kan starte. Waiting for host. Eller kjører de dedicated, tror jeg. Var det fortsatt et alternativ? Jeg ser ikke det som CodeCat. Jo. Der, vet du! Nå! Ja, holdt ut. Ja. Jeg gleder meg til Bazaar så lenge. Hører jeg det til lenge? Lux, Helheim. Og der hørte jeg ikke noe, faktisk. Jeg får høre deg. Der. Er det gunfight? Da er det tid for gunfight. Jeg ser fortsatt bare loading screen, ja, dette her. Ja, kjør på. Der. Ny nedtelling. Tidligvis noen som er glad i Face Clan her. Hvem er det som er glad i Face? Face? Face. Jeg ser Face på logoen på folk her på... Fate! Ah, ja, det er lov å drømme. Heh!
Da ser vi at Fate starter der, ja, begge fra Lux holder seg faktisk overraskende nær spawn. Det er sånn at Frosty og Brett kommer tilbake. Frosty har falt der. Lagene følger litt på hverandre nå. Det er 1-1, Bretsen mot Fate. Lux tar første runden. Og Lux tar første, ja. Jeg finner ord, for jeg nesten ikke hører spillet. Jeg er nødt til å høre eksplosjonene. Skal blø ut av ørene når jeg er ferdig. Se hva flipper gjør så klart. Går litt mer aggressivt ut. Trodde jeg. Se, Frosty kommer der under broa. Flippy prøver å flanke, kommer bak. Det er resten, og resten får ikke med seg at Flippy kommer bak. Det blir enda poeng til Lux. Ja. Det er tydelig at Lux har trent godt på dette mappet her nå. Jeg vet at i treningsmatcher så har jo, sånn som hele Lux, spilt på dette mappet her sånn. Dette her er overraskende. Nå tar Bretsen og hopper opp på midden her. Kommer til å møte to fra Lux. Nei, det blir én fordi Bretsen... Nei, Frosty var jo som tok den første. Det hjelper ikke noe når Bretsen ikke traff Fate der. Nå er det faktisk, Helheim som har noe mest helse, så det er faktisk Lux som må ta overtime-flagget hvis det skulle dukke opp. Se, Frosty holder seg på midten nå. Sikrer flagget. Har nok hørt stepsa til Fate og tar Fate der. Da har vi første poenget til Helheim. 2-1. Jeg håper du har byttet scenen av Iron Wolf, sånn at ikke folk ser at jeg sitter og rister omtrent i stolen her av entusiasme. Neida, det er... vi har skiftet scenen. Ja. Nå står Flippy og Fate samlet, godt plassert i tilfelle det kommer en granat. Ja, det ser i hvert fall Frosty. Jeg har fått lokasjonen av resten på hvor Fate befinner seg. Men det hjelper ikke. Han klarer ikke å treffe med Magnumen. Skal vi se. Det gjør jo da faktisk Fate. Det er fortsatt... Fortsatt liv i Frosty. Frosty, nå må du treffe. Ja, da, det er motstand. Igjen, jeg sier den. Den hagla er stygg, altså. Den hagla? Den hagla er stygg. Den har blitt nerfa så mange ganger, den burde fortsatt nerfa selv om mer. Jesus. Det er utviklere som har trollet, altså. Ja. Bretsen prøvde seg med kastekniv der. Tror du kom igjen i retur. Frosty prøvde å flanke der. Beklager, Bretsen, men der hadde du ikke sjans. Da hadde du en lukspiller på hver side av deg. Oi, oi, oi. Var det Frosty som spilte på kontroll? Det var Bretsen. Det var Bretsen, ja. Nå er... den showen der, Flippy. Den var farlig nærme. Kom igjen, Bretsen. Kom igjen, Bretsen! Den har du. Den har du. Nei. 5-1. Lux har virkelig steppet opp gamet sitt nå, altså. Den har steppet opp gamet sitt. Ha. 5-1. Matchpoint på dette kartet. Jeg har nervene i sjakk fortsatt. Noe unødvendig skudd der. Går tilbake igjen til spawn. Frosty har helsa. Ja, det er opp til Frosty nå å holde hele emlånet på dette bassarm oppe. Tydelig at Fate ikke vet hvor Frosty er nå. Fate velger også å holde et hjørne nå. Passe på kartet. Nei, på kartet sier jeg. Flagget. Hva er det Frosty er for noe? Holder seg fortsatt ved spawn. Han har helsa, tror jeg. Jeg ser den baren er... Jeg tror Frosty har mest helse. Her er det... Frosty, full kontroll fra hele hjem der. Jeg valgte Frosty å holde seg kald, bare vente, visst at det flagget kom. Har vel hatt en teammate også som samtidig sier ifra om helsa. Bretsen først blod, og Frosty kjapt etter. Se her, Helheim snur nå. Helheim snur. To runder bak. De gir ikke denne kampen her gratis til Lux. Må sikre seg litt rundepoeng hvis de skal klare å ha sjans.
Hvis dere kjøyser på med kart nummer 2 også, hvis Brox skulle ta sin runde. Hører vi en del utveksling av skudd. Ser ikke ut som det går så mye helse før nå. Bretsen igjen på mot Flippy. Det er opp til Fate. Nå er det Fate. Hopper rundt nå. Neida. Nervøs. Yes. Der var Helheim tilbake. Blir det utligning av Helheim nå? Altså, får vi 5-5 nå? Så, er det gått fra 5-1 til 5-5? Oi, oi, oi. Det er faktisk en av de større comebackene, tror jeg, i første divisjon denne sesongen. Da er det opp til Bretsen. Kan Bretsen få comebacken, eller ikke? Ikke noe press, Bretsen. Dette må du bare greie. Og en, kan han få nummer 2? Han er rett bak rundt hjørnet. Han er rett bak der, Bretsen. Vær klar, vær klar. Ja, da! Bretsen får 5-5 og får tidens comeback. Oi, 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 oi. Nå. Kjenner begge lag av presset. Dette er sånn det skal være. Alt avgjøres på denne runden her. Betyr det at begge lag spiller safe, eller? Nei, det blir pushing her, altså. Det blir pushing. Det er opp til Frosty. Kan vi få en replay at det er Frosty? Oi, der har han hatt. Det var én! For... Plukker med seg igjen. Er det bare Fate igjen? Og Fate har ganske lite helse i forhold til Frosty. Nå kan Frosty bare holde tilbake. Han har nok fått en hitmarker, han Fate der, på den stunnen. Mulig, altså Frosty kan kjøre en ny taktikk. Samme taktikk som sa, men... Nå møtes det. Neida, han pusher faktisk fra mot det flyområdet. Sikke Frosty feil vei. Åh, Helheim Alpha tar kort 1! De snudde fra 5-1 til 6-5! Åh, herregud! Dette er sånn dere ser når jeg sitter i denne stolen her. Det er utelukkende derfor. For en kamp! Det er da man får spenning, det er da man får... Siste poenget, altså. Fy sør. Jesus! Hva er det? Det er litt av hold. Så, da tror jeg jeg må ta og skylde litt med litt X-gamer. Ja, det var så mange smaker, så jeg er nødt til å... Ja, det der var da... Du skal ha det Siv-1 eller Siv-1, jeg sikkert. I hvert fall mango-smak. Siv-1? Ja. Stig-1, det husker jeg bare. Hva synes du? Nei, it's a very good, yes. Da får vi se da, hvem er jeg skal joine på nå? Kan jump meg igjen da. Det er å finne deg, jeg har for mange venner, rett og slett. Der. Luksusproblem. Der. Og dette liker jeg. Her ser jeg lag som er forberedt fra start. De går rett inn, rett over til neste host. Er klare. Ja, det er gøy. Nå ser jeg faktisk vi kommer tilbake i The Speedball. Ja. Du gjør det. Ja. Da ja. Kan vi i hvert fall si at vi er good to go. Det er et kjent map. Kjent map. Speedball. Vi har sett mye der. Ja, vi har sett mye, ja. Det er fortsatt ikke stack. Nei, det er ikke stack, så det er i hvert fall litt variasjon sånn sett da. Ja. Fordi de alle er klare. Født klare. Født klare. Kom igjen da. We can do this! Det er Luke som hoster denne. Det betyr vel... Var det Helheim da som valgte mappet? Ja, det var det. For det var Luke som velger map nummer 2. Får vi se om det ga uttelling. Det finner vi ut av nå, når vi hopper over til Speedball. Vi ser hva som skjer her da, om det blir... Blir det like spennende, tror jeg? Det var helt vilt, altså, hvordan de snudde... Ja, det var helt vilt å se på. Nå får vi se da, om Lux kan hente inn seg igjen på Speedball. Her er Bretsen her fra nede, nå er det bare hopp til Frost igjen for å ta runde igjen igjen da. Se. Og jeg får ikke lov til. Nå går det mye granater vegge mellom her. Nå kommer Flippy. Den stønnen der, den tror jeg du kjente ganske godt, Frosty. Står jeg en snurr der på slutten av Flippy? Spørsmålet er, kan vi få en Throwing Knife Kill? Kan vi få en Throwing Knife Kill? Jeg ville ha en Throwing Knife Kill. Ok, sett om de faktisk har det som... jo da. Åh, åh, de prøver. Bretsen prøver, og Fate også. Ja, vi hagler
Flippy ganske låst bak den blå containeren der. Har ikke så mange steder å gå nå, fordi Helheim har kontroll på begge sider. Rydder seg, oi oi oi. Det var nesten Flippy, det fikk opp for én. Det var dessverre en Helheim-spiller til der. Var det en kastekniv jeg så som ble prøvd der? Ja, det... Det hadde vært rått om den traff, altså. Hadde den bare truffet. Bretsen går opp midd. Flipper litt skade. Ja, nå tror jeg enten har kameraet mitt låst seg, eller så er det gamet. Det ser faktisk ut som er gamet. Det er fryst her også. RIP game? Det er RIP. Jeg vet ikke helt hva som... Jeg vil overgå til at det er litt for... Nå har det vært... Ja. Det er oppe i regelboka. Ja, altså det her... Altså vi har jo... tatt forbehold om at det skulle være høy ping eller connection loss, men faktisk en lost connection og total disconnection. Jo, disconnection! Spill må startes på nytt hvis en spiller hopper ut. Ja, ja, ok, hvis en spiller kobler ut, ja, ja, det er tatt høyde for det. Dette er jo de offisielle reglene også for CDL, mer eller mindre modifisert for å passe til GFN-ligaen, er det ikke det? Stemmer det. Har de tatt høyde for at serveret ikke funker? Det her, da var jeg i hvert fall på 1-1 i rundeskår. Så det er... Men det ser ikke ut som online-serveren er oppe i det hele tatt akkurat nå. Er det slik at serveren er nede? Skal vi se. Fiberlobby? Ja, der kommer vi inn på online igjen. Der... Da kommer spørsmålet. Vi har satt opp en reglement på at det skal være reset på hvis det skal være discussion. Da skal jo også gala-kampen og spilles ferdig da. Men det er jo ikke da mulig når vi da faktisk blir 100% kastet ut. Her er vi nødt til å tolke hva man skal gjøre. Jeg ville si at det er 1-1, og så ja. Er det... Det er for så vidt uavgjort. Vi kan vel høre med lagen om de enten ønsker å starte helt fra scratch, eller kjøre på og fortsette. Ja, nå er faktisk kommentarfeltet mitt borte, in-game faktisk. Det er jo... Ok, så dette er et spill... I dag er det mye bugs på spillet, altså. Problem. Fylt problem. Dette er det som skjer når Joyful sitter i den... Nei, vent, det var det. Jeg prøver å joine på deg, eller er du i lobbyen? Ja, jeg er i lobbyen nå. Det er nå vi skulle hatt sånn heismusikk, hvor vi bare... Ja. Selvfølgelig DMCA safe, sånn at de ikke får noen bans eller strikes, men... Ja. Nei, men vi har ikke noe annet enn det at vi bobber. Jeg har ikke kommentarfelt heller, jeg. Jeg er vingeklippet. Jeg får ikke gjort noe herfra. Nei, jeg har sett melding på Discord. Vi får ikke opp in-game-chatten i det hele tatt. Skal vi se, jeg må... Skal vi se, hvor skal vi ta det, ja? Sånn at alle får sett det. Send til... til både Frosty og... Jeg husker ikke om det var Fate eller Flippy som var laget der. Jeg skal se om de bruker de lobbyene vi prater i. Skal se, der ser jeg Bretsen og Frosty. Jeg lurer på om jeg skal hoppe over i lobbyen der, ja. Bare si fra at... Eller, hvis jeg spør der, får du sett hvor Lux holder til? Har du noen tilgang til... Send melding til de på, nei, på Discord. På privat. For de som har venner med dem. Jeg tror ikke jeg har de. Hæ? Kjør reklame i mellomtiden eller noe. Da kjører vi intervjuerne mens vi får opp kampen igjen.
Da er vi tilbake. Da har vi fått snakket med spillerne. Og det må også sagt at det blir da førstemann til fem. Stillingen var jo 1-1, så det er også da ganske fair play. Så da kan vi egentlig bare kjøre på. Da skriver jeg, vi er klare. Ja. Dette var uventet. Dette er faktisk... Lagene får faktisk snakket sammen, men jeg og du og... Altså det viktigste er jeg får ikke snakket med folk. In-game. Det er faktisk en ting som vi må ta opp på admin-sammenkomsten vår, så faktisk diskutere og faktisk legge inn reglementet på at sånne ting som det kan faktisk skje. Ja, her blir det... Det går rett ut på Twitter, dette her. Det går rett ut på Twitter. Ja. Det er det man har Twitter for, klager. Men da er det i hvert fall førstemann til fem. Stillingen er jo da 1-1. Og, ja. Ser Akimbo nå. Den første. Oh, feit! Holder en fart her. Ta det på dobbelt. Rottby nå står vedja mellom to Lux-spillere. Greier å glise unna den der, da. Feit, ta kontroll. Line up. Jeg var litt usikker på hvilken utvei han kunne ta der. Men han valgte den mest aggressive. Det var sjukt at han i det hele tatt kom seg dit, når han var såpass pinnet mellom de to. Da ser vi Bredsen hopper rett frem. Frosty tok med seg en før han selv strøkne. Oi. Det var farlig nær en teamkill. Veldig farlig nærme. Ser vi Helheim velger å gå samlet på. Legger seg bak den samme veggen. Han utdeling det der. Frosty plukker med seg flippet der. Der er fate mot Frosty. Bare om det er safe, det er tydelig at fate nå ikke vet hvor han er. Jeg tror Frosty har en viss anelse. Har nok mistet synet av hvor fate er da. Og begge lagt seg i spawn. Det er fate som har minst helse. Fate vet så cirka hvor Frosty befinner seg. Ja, ja, ja. Her blir... Oi, oi, oi. Prøver det, ja. Men Frosty fikk det med seg. Stillingen er da 3-2. Ja, da ble jeg forvirret når du sa det, men det er det selvfølgelig. Så lenge husker jeg det. Tidlig damage. Bredsen går mer aggressivt frem. Har lyst til å plukke med seg flippy. Og det gjør han! Det er en molotov her. 2-1 situasjon. Kommer en molotov til. Den bomber ganske hyppig på. Kunne fort gått gærlig. Bredsen holder seg godt hvite konteineren. Mens Frosty klatter litt. Det er god kontroll av hele den her. Oi, oi, oi. Midt i kryssilden. Der hadde du ikke sjans. Fuck, ikke sjans. Uff. Det er så mye lettere å være caster. Da ser du hvor folk er og sånt. Ja. Se om hele er bra flest. Hele er beholdet mot. Ja, takk til der. Oi. Oi, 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 oi. Vi tar den. Lønte seg ikke. Og da er vi på 4-3. Det er faktisk matchpoint for Lux. Hva blir det hvis det er... Var det ikke... Nei, det er ikke hvert fall det. Det er 4-3, ja. Nå gjør du meg forvirret. Jeg sitter i denne godstolen nå. Shhh, det gikk. Wait nå. Frosty bruker røyken fornuftig der. Nå er det matchpoint til Lux. Nå kommer det til å bli matchpoint, vet du. Nå er det matchpoint til Lux. 5-3. Så jeg har sett dette før, og da var det faktisk enda verre for Helheim. De snudde det da. Så går vi ned igjen. Og ser Frosty prøvde seg litt opp på den blå konteineren der. Digger har en vanvittig recoil. Der opp til Bredsen. Der gikk Frosty. Bredsen nå står i spawn, midt imellom. Da ble det en 6-3 seier til Lux på kart nummer 2. Det ble en 5-6 seier til Helheim på kart 1.
da ble det så mye tall at jeg vet ikke hva... Hva ble totalen? Ja, dette er det er da vedkommende i hovedstolen skal da... Ja, men det står på teleprompteren foran meg, men jeg ser den ikke. Jeg har dårlige linser. Jeg må ha større skjerm, hvis jeg skal kunne se hva som står der borte. Ja. Da ser vi at det også laget bare spiller bare kampen ferdig bare for moro skyld. Det er... Så det er forlatt, det kan vi også forstå til da. Kampen er ferdig. Jeg har hengelås, så jeg får ikke liv av games. Da ble jeg i game. Men resultatet ble jo da 9 poeng til Helheim. Og... 11 poeng. Hva tenker du? 11 poeng til Lux. Nå måtte jeg tenke. Jesus. Skjønner du hvordan det er å sitte på den plassen du har nå, eller? Det er ikke gitt at alt sammen kommer på løpende bånd der. Nei! Absolutt ikke. Nei, men da har vi det. Neste kamp nå er om 4 minutter. Ja, skal vi se. Da er det flamewater mot vanskelig XP. Ja. 3 minutter og 15 sekunder, hvis vi skal være pinlig nøyaktige. Yes, det er hvis du får tak i... Nå har ikke jeg opp Discord her, så jeg vet ikke om noen har sendt noen meldinger på Discord eller ikke. Så det er mulig å enten ta kontakt med The Hovet, som er for vanskelig XP, eventuelt Stigping, som er da for Flamewater. Betyr det meg, eller det betyr, var det som det, du gjør? Det betyr deg, for jeg har ikke mulighet til å få opp. Jeg har alle skjermene mine her nå opptatt med forhold til studio-setupen vår. Spør jeg om de er klare. Jeg er klar. Du er klar, tipper jeg. Jeg er klar. Spørsmålet er spillerne på til neste kamp. Klarer jeg. Det var litt usikkerhet rundt det ene laget, om de skulle komme til å møte opp eller ikke. Skal vi se her. Hei. Han har sendt en melding til deg. Hvordan flytter... Ok, nå følte jeg meg som en boomer her, men... hvordan flytter jeg på det der kamerabildet av deg, sånn at jeg får sett hva han har skrevet nå? Og så sitter det i denne stolen her, det... Vi kjører intermission, og så ser vi om vi kan få tak i den andre veien. Lær meg Discord! Lær meg Discord! Vi er straks tilbake igjen.
Ja, da var vi tilbake. Da ser det ut til at det er problemer å få kontakt med Flamewater i denne omgang. Siden det ikke har vært noe tilbakemelding heller underveis, så tenker vi at det er bedre å bare avslutte nå. Det er jo fortsatt vanlige walkover-regler som gjelder. Så hvis de stiller opp og får kontakt med hverandre, så kommer de til å spille kampen, men det blir utenom streamen. Mest fordi det er mye som tyder på at det ikke kommer til å bli noe svar her. Så det er beste utfallet. Enig, Iron Wolf? Ja, det er det som blir utfallet på kveldens sending. Om det blir kamp der eller ikke, så vil i hvert fall da resultatet dukke opp på kapsiden på Gamer, samt da på ullespill.net. Men med det så vil det da egentlig da være snakkast for i kveld. Det er jo alltid da kampdag. Min stol. Særlig. Gammel vane, gammel vane. Jeg er ydmyk. Da takker jeg alle sammen som tunet innom for å se en helt sinnssyk kamp mellom Helheim og Lux. Nå ser jeg at Iron Wolf prøver å holde tilbake frustrasjonen. Jeg kommer til å få så fletta fyker straks denne kampen her er ferdig. Og i hvert fall fordi jeg ikke skjønte hvordan Discord fungerer. Men sånn er det. Jeg er litt eldre enn han, ok? Så... Da kan du si det du ønsket å si. Hvis det var noe av informasjon, så kjøp på. Vær så god. Takk for oss. Vi ses neste uke. Yes. Adios. Ha det.